Martine. Da en ny treningsdag unnagjort. Får en veldig god fotballøkt her. Veldig god possession-øvelse I starten her, og god spilldel. Selv om den sitter I tverdleggeren I stedet for inn I mål, men hadde gått inn på 11 mål. Hvordan opplever du dagens fotballøkt? Nei, jeg synes det har vært en veldig bra økt. Vi startet med litt sirkelteknikk, og så litt sånn småspill. Og så fotballspillet på store enhet. Nyerbane. Så jeg synes det har vært en veldig bra økt. Dagen totalt sett startet med strandøkt og rett I styrke, og så ja, fikk nyte sola litt. Hvordan har dagen vært? Nei, den har vært veldig bra. Som sagt, vi startet med strandøkt. Det var litt masse vind der nede, men det gikk veldig bra. Og styrkeøkta synes jeg var veldig bra. Vi fikk gjort ting skikkelig, og så har vi jo nytt været. Det har vært strålende sol, så ja. Vi fikk jo en kamp mot Espanyol her på søndagen. Leif sier at det den beste kampen du har spilt her nede. Hvordan det på en måte kjenne på det at du har utviklet deg og fått ja, vise at du kan prestere I kamp? Nei, jeg har alltid tenkt å få skryt. Men ja, som du sier, da har jeg nok sikkert utviklet meg litt. Og, ja. Ja, hvordan merker du utviklingen din her nede? Det jo bare en måned igjen. Hvordan føler du de første 7-8 månedene har vært med utvikling av touch og ballberøring og den biten der? Jo, ja, toucha, de jo blitt bedre, men det ikke noe sånn, jeg legger så stort merke til da alle sammen utvikler seg og alle blir bedre. Så, men det bare kjekt at det alt sitter bedre. Kanskje først når du kommer hjem at du ser forskjellen på deg før opphold og deg etter? Ja, det litt spennende å se. Men nå 4 uker igjen. Hvordan motivasjonen nå når vi går inn I de siste ukene her på Mallorca? Jeg synes motivasjonen kommer sterkere og sterkere. Jeg får mer motivasjon til å trene masse og Og kanskje ekstra gøy når man får noen gode kamper her. Nå det jo god stemning I lag og på akademiet. Vi får veldig gode treninger, vi får gode kamper. Kanskje godt å kjenne på det også? Ja, det veldig godt å kjenne på kampene. De siste kampene har jo egentlig vært ganske bra. Noen som har gått litt skjeis, men jeg synes laget har blitt mye bedre utover hele sesongen, så det bare bra. Og sånn, hvis vi går til utenfor banen helt til slutt, ja, får vi utviklet dere en del utenfor også som mennesker, litt personlig utvikling. Hvordan føler du den utviklingen har vært for Martine sin del? Nei, jeg merker jo at jeg kanskje litt mer pratsom kanskje, men ja, det nok også masse. Men du føler kanskje at du har utviklet litt grann I forhold til å bli litt mer utad enn, kanskje? Ja, litt grann mer, kanskje. Og nå, som sagt, siste 4 ukene, hva kan vi forvente av Martine Kvamme på fotballbanen? Nei. Og hva ambisjonene? Nei, jeg har ambisjonene om å gjøre så godt jeg kan I hvert fall. Så, ja. Supert, da sier vi bare lykke til med de 4 siste ukene. Tusen takk.